Jeg var vel 12 år gammel og lå på sykehuset og hadde tatt mandlene. Og da syntes jeg alle de som jobbet der var så snille. Og da husker jeg sa til min mor det, at jeg vil bli jeg som jobber med folk eller med mennesker da. Vi har 20 brukere, og vi har både unge og gamle, og det er folk som skal trenes opp for å klare seg best mulig hjemme etter at de har vært her. Så det er alt fra trafikkulykker til slag og amputasjoner og lårhalsbrudd. Det er jo først å være til hjelp og støtte for brukerne, og hjelpe dem til å kunne klare mest mulig selv. Og i forhold til dette med mat og ernæring, at vi prøver å tenke litt på det også. Og også dette med å være litt sosial hvis vi har tid og kunne finne på noe hyggelig sammen. Men sånn som når Jens Erik skal trene, så blir vi bare med han ned og kan gjerne bare sitte på treningsbenken på siden av han. Han gjør alt selv og forklarer alt selv, men det er en trygghet for han at en av oss er der. Og så alt dette med å gjøre veldig langsomt da, på grunn av hvis jeg stresser, så er det fort å gjøre feil. Mm. Da kan jeg gå på... Da kan du få balanse og gå på høyre. Ja. Får veldig respekt for dem, med alle disse plagene eller liksom forskjellige sykdommer og, ja, som de har, og alliavel kan klare å se lyst på livet og prøve å jobbe seg videre. Holder ei bolla. Og Eirin var kjempefin, flink. Altid var snill og grei og hjulpet meg når jeg trenger hjelp. Og så lager jeg veldig gode rundstykker da. Det må jeg ha med. Ja, jeg er veldig glad i å bake. Ja. Og det er litt gøy med Jens Erik med disse rundstykkene. For de synes han var veldig gode. Og han kom til meg og spurte om han kunne få oppskriften. For de ville han prøve å lave når han kom hjem. Ja. Da får han jo lyst til å lave de rundstykkene igjen. Så her har du en sånn rehabiliteringsplan. Ja. Mm-hmm. Jeg blir mest selvhjulpen i forflytning. Jo, altså jobben gir meg overskudd. Altså det gjør meg godt, og jeg kan bli glad av å være på jobb. Og jeg gleder meg til å gå på jobb. Mm.